Og vinneren er Guro Knutsen. Røa vant årets serie med 15 poeng, ikke minst fordi de har årets spiller på laget. Ved siden av å studere medisin har hun herjet med motstanderne og skåret 17 mål. Årets spiller i toppserien er Røas Guro Knutsen. Tusen takk. Jeg håper, eller jeg har ikke håpet at noen andre skulle få først, for vi kunne se hva man skal gjøre. Men at det er spillerne som har sagt at jeg er gjennom prisen her, gjør meg egentlig varm hjerte. Så tusen takk. Og så må det er så mange som skal takkes, familie, spillerne. Og jeg vil egentlig ta en ekstra takk til dem på Røa, ildsjelene, som bruker all fritiden sin, og ganske stor del av jobben sin, for å legge til rette for oss spillerne. Sett så stor pris på den jobben dere gjør. Tusen takk. Gratulerer. Tusen takk. Det var formidabelt å få den prisen. Ja, det er en sånn pris som er artig å få når det spiller den som er stemt fram. Så det var artig. Og ett mål mer enn den trivelige mannen med den fine bare overkroppen som sto her i stad. Ja, det var godt å slå han. Hva vil du si til disse her? Det er masse jenter som står her som er interessert i fotball. Hva vil du si for å lukkes i fotballen? Hva skal du gjøre? Nei, det å spille fotball, leke dere, trikse, skyte mål og nei, kose med ballen. Og du har jo, men du har bestemt deg for at du også skal være lege. Ja, tenkte å bli det også. Hvorfor det? Noe må man gjøre for å få litt penger inn. Og da tenkte jeg at det kunne skje noe artig å gjøre. At det er for lite, mener du, insinuerer det her, at det er for lite penger i kvinnefotball? Ja, så hvis du har lyst til å legge på inntektene mine, så får jeg noe til det. Men du er jo enda en ung dame, så det blir jo mange sesonger til. Ja, jeg tenkte det. Og så skal du bli lege? Ja, underveis. Så håper jeg at jeg blir det. Hva sier lillesøster din nå når du har fått denne da? Hun er storesøsteren min, ja. Storesøsteren din, mener jeg. Ja, jeg tror nok hun eldste. Hun er nok veldig stolt, for hun er kanskje min største fan. Og hun andre er nok litt misunnelig. Ja, det er sånn er det. Noen blir misunnelig, og noen vinner priser. Men en stor gratulasjon til Guro som da stakk av med dette jævla trofeet.